Hallo, mann. Hallo, hei. Jeg bare lurte på, hvis du har den med, hadde det vært mulig å få sett... Pikken? Ja, har du med pikken? Ikke nok med at han skal prate om den på radio og på podcaster og TV og... Jeg må egentlig ha den med meg, og det jo for folk har lyst til å ta på den, og de skal ta bilder med den, og det mye selv, det mye greier. Ja, men det jo veldig kul ting. Ja, det en pikk, liksom. Det ikke så jævlig kult. Hva faen ikke? Hæ? Hallo, gutter. Hva skjer? Pikken borte. Selveste pikken? Se på forsiden av VG, Dagblad, Klassekampen, Altaposten, Ranablad, Se og Nå og Så Ja, i Kåss til kvelds. Er den borte? Tenk deg det som har tatt meg. Ok, Markus. Greit. Hvor har du vært siste timen da? Jeg var i studio og øvde på Toto-låter, som jeg pleier. Hva med deg? Hvor har du vært da? Jeg var sammen med Mia. Nei, det var vi ikke. Det stemmer ikke. Mia sier at du lyver. Hei, slutt å le! Herregud, men så veldig mye da! Skjerp deg, det alvor. Den pikken dyr, ok? Men det ikke som du tror. Altså, jeg har ikke stjålet pikken. Jeg var sammen med... Ja, det stemmer det. Else og jeg, vi ofte sammen på tirsdager. Da prater vi om løst og fast, men også selvfølgelig om Dagsrevyen, som starter klokken 19, distriktsnyhetene 19.45. Norge i dag kommer klokken 20.30. Navn? Herman Flesvig. Det regner jeg med at du kan. Okay, for jeg ikke kunstnernavnet ditt, det faktisk navnet ditt. Ja, jeg heter ikke noe mer. Jeg kunne selvfølgelig hatt et dobbeltnavn siden jeg fra Sigrid, men jeg heter faktisk bare Herman Flesvig. Jeg skjønner at du tenker at jeg synes det morsomt med den lektisen din, men det synes jeg ikke deltatt. Ok, Bjarte Kjøstheim. Du jo... Du ganske glad i den pikken, ikke sant? Ja. Du har brukt den i radioprogrammet ditt selv. På radioresepsjonen. Ja, men det var jo bare den ene gangen da. Etter det så har jeg jo fått min egen, for å si det sånn. Ja, på ordre fra min kone. Nei, skjerp da. Du har laget din egen, det pisspekk. Det ingen som lager egen gummipikk. Det det ikke, altså. Hei, Tobias. Hei, Jon. Jeg hadde helt glemt at det var din uke. Ja. Beklager, jeg skal sende deg gårde med en gang med en budbil. Jeg håper ikke det har gitt deg noen problemer, Tobias. Nei. Så bra, vet du hva? Konge, vi snakkes. He's on his way. Knackers. Bare bing, bare bing. Du sånn trommis, jeg, eller hva?